Leksjon 1. Omfavn kulturelt mangfold. Jeg gleder meg til å fordype meg i forskjellige kulturer. Det blir en fantastisk opplevelse. Reising kan lære oss så mye. Absolutt. Hver kultur tilbyr unike tradisjoner og skikker. Har du spesifikke land i tankene for reisene dine? Jeg har alltid hatt lyst til å besøke Japan. Skikkene deres er fascinerende. Det høres fantastisk ut. Teseremoniene og kirsebærblomstfestivalene er fantastiske. Nettopp. Jeg skulle gjerne oppleve deres unike tilnærming til gjestfrihet. Når vi snakker om gjestfrihet, så interesserer marokkansk kultur meg. Har du hørt om kjøkkenet deres? Ja. Krydderet og smakene er rike og aromatiske. Tagine høres deilig ut. Jeg kan nesten smake det. Å dele måltider er en så viktig del av kulturen deres. Jeg er enig. Mat bringer virkelig folk sammen. Hva med latinamerikanske kulturer? Og jeg elsker det livlige Latin-Amerika. Festivalene er så fargerike og livlige. Ja. Musikken, dansen og fellesskapsånden er smittende. Jeg var på en salsafestival en gang, og det var uforglemmelig. Det må ha vært gøy. Å lære danser er en fin måte å få kontakt med en kultur på. Absolutt. Jeg tror at kulturell fordypning hjelper oss å forstå hverandre bedre. Ja, det er sant. Reising åpner sinn og hjerter for forskjellige perspektiver. Jeg håper vi kan reise sammen en dag. Det hadde vært et eventyr. Det høres fantastisk ut. Tenk deg alle minnene vi ville skapt. Ja. La oss lage en liste over alle stedene vi ønsker å besøke. Flott idé. Verden er full av opplevelser som venter på oss. Leksjon 2. Drømmer om Sør-Amerika. Har du noen gang vært i Sør-Amerika? Nei, jeg har ikke hatt sjansen ennå. Men jeg vil gjerne dra. Det er et fascinerende kontinent med så mye mangfold. Absolutt. Jeg har alltid hatt lyst til å utforske Amazonas-regnskogen. Amazonas er utrolig. Dyrelivet der er ulikt noe annet sted på jorden. Ja. Jeg kan tenke meg at det må være spennende å se eksotiske fugler og andre dyr. Definitivt. Jeg var på en tur en gang, og det var en uforglemmelig opplevelse. Det høres fantastisk ut. Hva var høydepunktet på turen din? Å se en rosa elvedelfin var uforglemmelig. De er så lekne. En rosa elvedelfin? Det må jeg se. Du bør absolutt legge det til på reiselisten din. Hva annet interesserer deg i Sør-Amerika? Jeg gleder meg til å besøke Machu Picchu. Historien og arkitekturen er fantastisk. Machu Picchu er fantastisk. Fotturen dit er også et eventyr. Jeg har hørt at utsikten er spektakulær fra toppen. Det er de virkelig. Du føler deg som om du er på toppen av verden. Jeg må begynne å planlegge turen min. Har du noen reisetips?
Jeg anbefaler å lære noen grunnleggende frasier på spansk. Det hjelper å få kontakt med lokalbefolkningen. Det er et godt råd. Jeg burde friske opp spanskkunnskapene mine. Sørg også for å prøve lokal mat. Hver region har sine egne unike smaker. Jeg gleder meg. Mat er en stor del av reiseopplevelsen for meg. Det er det absolutt. Hvert måltid forteller en historie om kulturen. Jeg blir bare mer og mer begeistret for tanken på å besøke Sør-Amerika. Det burde du være. Det er et eventyr fylt med skjønnhet og undring. Leksjon 3. Forberedelser til en morsom dag. Vi bør også ta med litt solkrem og insektspray. Bra tenkt. Jeg vil ikke ha solbrenthet i løpet av stranddagen vår. Nettopp. Sist gang glemte jeg solkrem og endte opp med å se ut som en hummer. Det må ha vært ubehagelig. Hvor lang tid tok det å lege? Dessverre noen dager. Lærdom. Jeg skal sørge for å pakke nok solkrem til oss begge denne gangen. Utmerket. Hvilken solfaktor foretrekker du vanligvis? Jeg bruker vanligvis SPF 50 bedre å være på den sikre siden. Da må jeg kanskje låne noen av dine. Jeg har en tendens til å glemme å søke på nytt. Ikke noe problem. Bare minn meg på det når vi er på stranden. Det skal jeg. Og hva med insektsprayen? De plagsomme myggene kan være nådeløse. Jeg vet. Jeg anbefaler et naturlig insektmiddel. Det er effektivt og lukter godt. Du har rett. Jeg foretrekker å unngå kjemiske sprayer hvis mulig. Absolutt. Vi bør også ta med oss noen forfriskende drikker for å holde oss hydrerte. Hva med å lage en porsjon med vann? Det kan være fruktig og deilig. Det høres fantastisk ut. Vi kan bruke jordbær og mynte for en forfriskende vri. Nå gleder jeg meg skikkelig til stranddagen vår. Det høres perfekt ut. Meg også. Sol, snacks og forfriskende drikke, hva mer kan man ønske seg? Ingenting i det hele tatt. La oss planlegge å komme tidlig for å sikre oss en god plass. Flott idé. Jeg skal begynne å pakke i kveld for å være sikker på at vi har alt. Perfekt. Strandeventyret vårt kommer til å bli kjempegøy. ###bakgrunn. Leksjon 4. Tips for dagligvarehandel. Jeg synes vi burde legge til brus på handlelisten vår. God idé. Har du en spesifikk smak i tankene? Jeg heller mot cola. Det er et klassisk valg. Jeg liker også cola, men jeg liker også å prøve nye smaker av og til. Det er et godt poeng. Vi kunne finne noe unikt i dag. Definitivt. La oss sjekke drikkehyllen og se hva de tilbyr. Og, mens vi er i gang, ikke glem å sjekke om vi trenger noe snacks. Godt tenkt. Hva slags snacks foretrekker du? Jeg liker vanligvis chips eller popcorn. De er supre til filmkvelder. Jeg elsker popcorn. Det er lett og perfekt å dele.
Nå fikk jeg lyst på popcorn. Skal vi legge det til på listen? Ja, la oss kjøre på. Vi bør også vurdere sunne alternativer. Sant nok. Nøtter og tørket frukt kan være et næringsrikt valg. Det høres godt ut. De er også enkle å spise mens vi jobber. Nettopp. Det handler om balanse, ikke sant? Ja. Å nyte favorittene våre samtidig så vi er oppmerksomme på helsen er viktig. Vi bør også sjekke om vi trenger noe drikke til helgen. Flott idé. Jeg tror vi skal invitere venner på en sammenkomst. Perfekt. La oss også kjøpe litt kullsyreholdig vann. Det er et forfriskende valg. Det kan være et fint alternativ til brus. Det liker jeg. Neste steg er å finne de beste prisene. Ja. Å spare penger mens det handler gjør alt morsommere. La oss gjøre denne handleturen morsom og produktiv. Leksjon 5. Vitenskapens språk. Jeg synes det er fascinerende at de fleste vitenskapelige og tekniske ord er avledet fra gamle språk. Ja. Latin og gresk har hatt stor innflytelse på ordforrådet vi bruker i dag. Ta for eksempel ordet biologi. Det kommer fra de greske ordene bios, som betyr liv, og logia, som betyr studier. Nettopp. Det er utrolig hvordan disse eldgamle språkene har formet vår forståelse av vitenskap. Et annet eksempel er ordet fysikk. Det har også greske røtter. Jeg elsker det. Måten språk utvikler seg over tid er virkelig fengslende. Tror du det hjelper å lære vitenskapelige konsepter? Absolutt. Å kjenne røttene kan gjøre det lettere å huske komplekse termer. Det er som å dekode et hemmelig språk. Ja. Jeg liker ofte å avdekke betydningen bak ukjente ord. Har du lagt merke til hvor mange medisinske termer som er avledet fra latin? Ja. Begreper som kardiologi og nevrologi er perfekte eksempler. Disse røttene hjelper fagfolk med å kommunisere tidlig innen sine felt. Kommunikasjon er viktig, spesielt innen områder som medisin og vitenskap. Jeg tror at det å studere disse opprinnelsene kan gi studentene mer selvtillit i studiene sine. Jeg er enig. Det ville absolutt avmystifisere noen av de mer skremmende begrepene. Kanskje vi burde inkludere noen interessante eksempler i presentasjonen vår. Flott idé. Det ville gjort temaet mer engasjerende for publikummet vårt. Jeg vil samle flere eksempler på ord med deres røtter og betydninger. Og jeg vil lage noen visuelle elementer for å illustrere poengene våre. Sammen skal vi gjøre denne presentasjonen både informativ og morsom. Leksjon 6. Planlegging av en tur til London. Når vi drar til London, foretrekker jeg en sentral beliggenhet nær offentlig transport. Det høres ut som et smart valg. Det ville gjort det mye enklere å komme seg rundt. Nettopp. Offentlig transport i London er utmerket. Undergrunnen er så praktisk. Jeg har hørt at det kan bli ganske folksomt i rushtiden. Riktig nok, men det er en del av opplevelsen.
I tillegg kan vi unngå trafikk. Ja, det vil gi oss mer tid til å utforske byen. Hvilke områder har du i tankene? Jeg tror det ville være perfekt å bo i områder som Covent Garden eller Soho. Disse områdene er livlige og fulle av aktiviteter. I tillegg er de i nærheten av mange populære attraksjoner. Synes du vi burde se etter et hotell eller en leilighet til leie? En leilighet kan gi oss en mer lokal opplevelse. Godt poeng. Det ville føles som om vi hører hjemme der, om enn bare for en kort periode. Nettopp. Og vi kan lage noen måltider hvis vi vil. Matlaging kan være en fin måte å spare penger på når man reiser. Hva står på listen din over ting du absolutt må besøke mens vi er der? Definitivt British Museum. Jeg vil se Rosetta-steinen. Det er fascinerende. Jeg har også lyst til å besøke Tower of London. Historiske steder er så spennende. Og ikke glem Buckingham Palace. Vaktskiftet er et must å få med seg. Det gleder jeg meg til. Det blir et spektakulært syn. La oss snart fullføre overnattingsstedet vårt. Vi må sørge for at vi er i nærheten av alle disse perlene. Absolutt. Jo før vi bestiller, desto bedre forberedt vil vi være på eventyret vårt. Jeg gleder meg til å utforske London sammen. Det blir en uforglemmelig tur. Leksjon 7. Balansering av skjermtid. Jeg synes vi burde begynne å redusere skjermtiden vår. Det er en god idé. Jeg har lagt merke til hvor mye tid jeg bruker på telefonen min. Ja. Noen ganger mister jeg oversikten over timene når jeg blar gjennom sosiale medier. Det kan være ganske distraherende. Hva ville du foreslå at vi gjorde i stedet? Vi kunne sette bestemte timer for bruk av enhetene våre og holde oss til dem. Det høres rimelig ut. Vi kunne bruke den ekstra tiden til hobbyer. Nettopp. Jeg skulle gjerne lest flere bøker. Lesing er en fantastisk flukt. Jeg har en stabel med bøker som venter på meg. Vi kunne også utforske nye utendørsaktiviteter. Frisk luft kan gjøre underverker. Absolutt. Å gå på turer i naturen kan være både forfriskende og morsomt. Vi kan også invitere venner med oss. Sosialisering uten skjermer kan være hyggelig. Det hadde vært kjempefint. Brettspill eller gruppeaktiviteter hadde vært underholdende. Ja, det fremmer også ekte forbindelser. Jeg tror at det bruker mindre tid foran skjermer kan forbedre vår mentale helse. Veldig sant. Det lar oss fokusere på tankene og følelsene våre. Kanskje vi kan dele fremgangen vår og oppmuntre hverandre underveis. Flott idé. Ansvarlighet kan hjelpe oss å holde oss engasjerte. La oss sette en skjermfri dag hver uke til å starte med. Jeg elsker det. La eventyret med å redusere skjermtiden begynne. Leksjon 8. Kveldsrutiner. Så snart jeg skifter til pyjamasen, føler jeg meg klar til å slappe av. Jeg kan relatere. Det er noe trøstende med å ta på seg koselige klær.
Har du en fast kveldsrutine før du legger deg? Ja, jeg legger meg vanligvis 9:00. Det hjelper meg å våkne opp uthvilt. Det er et bra tidspunkt. Jeg prøver også å holde meg til en timeplan. Hvordan forbereder du deg på søvn? Jeg begynner med å pusse tennene. Munnhygiene er viktig, spesielt før jeg legger meg. Absolutt. Jeg sørger også for å bruke tanntråd. Tanntråd kan være ganske tidkrevende, men det er verdt det. Ja. Jeg føler meg fornøyd når jeg er ferdig med tannlegerutinen min. Hva gjør du etter tannpuss? Jeg leser ofte en bok for å slappe av. Det setter en avslappende tone. Det høres ut som en fin måte å komme seg litt unna. Hva liker du å lese? Jeg elsker fiksjon. Den transporterer meg til en annen verden. Jeg foretrekker sakprosa. Det føles produktivt å lære noe nytt før jeg legger meg. Det er en smart tilnærming. Men synes du noen gang det er vanskelig å legge fra deg boken? Noen ganger. Jeg blir så oppslukt av det at jeg mister tidsforståelsen. Jeg kan se for meg det skjer. For en spennende tilnærming til leggetid. Hvordan kontrollerer du lesetiden din for å sikre at du får nok søvn? Jeg har stilt inn en timer. Den hjelper meg å holde meg til leggetidsrutinen min. Det er en utmerket strategi. Det burde jeg prøve. Definitivt. En godt planlagt kveld kan føre til en mer avslappende natt. Enig. La oss begge sørge for å prioritere kveldsrutinene våre. Leksjon 9. Familiehistorier ved havet. Det var hyggelig å besøke sønnen din og barnebarnet deres forrige helg. Ja, det var det virkelig. Jeg liker å tilbringe tid med familien ved havet. Jeg skjønner hvorfor. Utsikten fra huset deres er fantastisk. Absolutt. Vi kunne høre lyden av bølgene gjennom de åpne vinduene. Det skaper en så beroligende atmosfære. Jeg kunne sittet der hele dagen. Jeg også. Det finnes ikke noe som slår lyden av havet. La du merke til hvor mye barnebarnet elsker stranden? Ja. Han var så spent på å bygge sandslott. Entusiasmen hans var smittende. Å se ham fikk meg til å føle meg som et barn igjen. Nettopp. Han var så stolt av kreasjonene sine. Jeg husker gleden ved å leke sammen med søsknene mine. De barndomsminnene er dyrebare. Vi burde ta ham med til stranden oftere. Det er en fantastisk måte å knytte bånd på. Jeg er helt enig. Strandturer skaper varige minner. Og de kan lære så mye om naturen også. For ikke snakke om moroa med å plaske i bølgene. Absolutt. Kanskje vi kunne planlegge en familiedag på stranden snart. Det høres ut som en utmerket idé. La oss invitere alle. Ja, vi kan pakke en piknik og nyte solskinnet sammen. Jeg kan allerede se for meg latteren og gleden. Familie, havet og god mat, hva mer kan man be om?
Leksjon 10. Omfavne en sunn livsstil. Ja, det har vært kjempebra. Jeg føler meg mye sunnere og mer energisk. Det er fantastisk å høre. Hvilke endringer har du gjort i rutinene dine? Jeg begynte å trene regelmessig og spise mer fullverdig mat. Det høres effektivt ut. Hvilken type trening liker du best? Jeg har begynt å jogge om morgenen. Det gir meg energi for dagen. Jogging er fantastisk. Har du en favorittrute? Det er en vakker park i nærheten med naturskjønn utsikt. Det gjør opplevelsen hyggelig. Jeg kan tenke meg det. Naturen har en måte å forbedre humøret vårt på. Nettopp. Jeg har til og med begynt å legge merke til de små tingene når jeg er ute og jogger. Det er en fin tankegang. Å være til stede i nuet er så viktig. Hva med deg? Hvilke endringer har du gjort for helsen din? Jeg har fokusert på måltidsprepping for å sørge for at jeg spiser sunne måltider i løpet av uken. Det er en utmerket strategi. Det sparer tid og bidrar til å unngå usunne valg. Ja. I tillegg kan jeg eksperimentere med nye oppskrifter. Matlaging har blitt en morsom hobby. Matlaging kan være ganske kreativt. Hva er din favorittoppskrift så langt? Jeg lagde en deilig quinoa-salat med stekte grønnsaker. Den var en suksess. Det har jeg lyst til å prøve. Kan du dele oppskriften med meg? Absolutt. Jeg sender den til deg. Det kan være herlig å spise sunt. Ja, det handler om å finne mat som gir næring, men som mette. Jeg føler meg mer energisk utover dagen takket være disse endringene. Det er utrolig hvor mye helsen påvirker vår generelle velvære. La oss fortsette å oppmuntre hverandre på denne helsereisen. Helt sikkert. Sammen kan vi nå målene våre og feire fremgangen vår. Leksjon 11. Kraften ved å føre dagbok. Har du vurdert å skrive dagbok også? Ja, det har jeg. Jeg har skrevet ned tankene og følelsene mine i flere måneder. Det er fantastisk. Hvordan har det vært for deg? Det har vært ganske lærerikt. Skriving hjelper meg å bearbeide følelsene mine. Jeg kan se det. Noen ganger føles det terapeutisk å sette tanker ned på papiret. Absolutt. Jeg synes også det hjelper meg med å avklare målene og ambisjonene mine. Det er en smart tilnærming. Det kan gi en veiviser for personlig vekst. Har du regelmessig dagbok? Jeg prøver. Jeg synes det er avslappende. Det føles godt å reflektere på slutten av dagen. Jeg foretrekker å skrive om morgenen når tankene mine er friske. Det er et interessant tidspunkt for det. Har du en spesiell rutine? Ja. Jeg bruker noen minutter på å meditere før jeg begynner å skrive. Det høres forfriskende ut å meditere først. Det kan forbedre fokuset ditt når du skriver dagbok. Det gjør det virkelig. Jeg skriver ofte om drømmene mine for dagen som kommer. Det er inspirerende. Jeg pleier å skrive ned hva jeg er takknemlig for.
Takknemlighetsdagbok er kraftfull. Det endrer perspektivet ditt positivt. Jeg er helt enig. Jeg merker at det løfter humøret mitt. Har du noen gang sett tilbake på de gamle innleggene dine? Ja, det har jeg. Det er fascinerende å se hvor mye jeg har vokst. Jeg føler det på samme måte. Det minner meg om alt jeg har oppnådd. Kanskje vi burde lage en journalutfordring sammen. Det er en fantastisk idé. Det kan hjelpe oss å holde motivasjonen oppe. La oss sette oss noen mål og dele fremgangen vår regelmessig. Leksjon 12. Middagsplaner. Når ønsker du å spise i kveld? Rundt klokken 19, hvis mulig. Passer det for deg? Selvfølgelig. Klokken 19 er perfekt. Jeg gleder meg. Fantastisk. Jeg har hatt lyst på italiensk mat. Hva med deg? Italiensk høres herlig ut. Jeg kunne godt tenkt meg litt pasta akkurat nå. Utmerket valg. Har du en favorittrett? Jeg elsker fettuccine alfredo. Den er kremete og deilig. Det høres deilig ut. Jeg foretrekker noe med litt krydder, som arrabbiata. Et godt valg. Smaksbalansen i arrabbiata er fantastisk. Skal vi også bestille en forrett? Kanskje bruschetta? Ja. Bruschetta er alltid en hit. Det setter tonen for måltidet. Det gjør det absolutt. Jeg liker også knasen av ristet brød. Synes du vi burde servere litt vin til måltidet vårt? Det høres nydelig ut. En fin rødvin passer perfekt i pastaen. Jeg er enig. En god vin kan løfte matopplevelsen. Har du prøvd vinutvalget her? Hva anbefaler du? Jeg har hørt at Chianti-retten deres er utmerket. Den passer godt til italienske retter. La oss bestille en flaske da. Et perfekt tillegg til middagen vår. Jeg gleder meg. Denne kvelden ser ut til å bli minneverdig. Ja, virkelig. God mat og herlig selskap er de beste kombinasjonene. Skal vi skåle for en herlig middag? Leksjon 13. Utforsking av lokale delikatesser. Jeg har hatt lyst til å utforske flere lokale sjømatrestauranter. Absolutt. Jeg har hørt at sjømaten i dette området er eksepsjonell. Ja. Fersk fisk og skalldyr fanget daglig er det som gjør det spesielt. Har du prøvd stedet nede ved marinaen? Jeg har hørt mye bra. Ikke ennå, men jeg har det på listen min. Muslingsuppa deres skal visstnok være fantastisk. Jeg elsker muslingsuppe. Den er så kremete og deilig. Ja, virkelig. Jeg foretrekker den med sprø stekt bacon. Sprøheten gir det noe helt spesielt. Det hørtes deilig ut. Hva er din favorittrett med sjømat? Jeg er glad i tacoer med grillet reke. De er fulle av smak. NAM. Jeg liker fisketacoer med fersk salsa og avokado.
Det er en perfekt kombinasjon. Vi burde absolutt gå til en restauranten sammen. Ja. Jeg har også lyst til å prøve krabbekakene. Jeg har hørt at de er himmelske. Det kunne vært en morsom smaksprøve. Vi kan bestille flere retter og dele. Jeg elsker å dele måltider. Det er en så herlig måte å smake på forskjellige smaker. Nettopp. I tillegg gir det en herlig matopplevelse. Hva med dessert? Det kan vi ikke glemme. Selvfølgelig. En limepie vil være en perfekt avslutning etter sjømat. Jeg kunne ikke vært mer enig. Limens syrlighet er så forfriskende etter et solid måltid. La oss legge en plan for å besøke restauranten snart. Jeg gleder meg. Leksjon 14. Forstå reformasjonen. Jeg synes det er fascinerende hvordan kirken mente at prester skulle tolke Bibelen for folket. Ja. I tiårene etter Luther møtte denne troen betydelige utfordringer. Martin Luther mente at individet burde tolke Bibelen selv. Nettopp. Ideene hans utløste en bevegelse mot personlig tro og tolkning. Det var revolusjonerende på den tiden. Folk fikk myndighet til å stille spørsmål ved autoriteter. Absolutt. Dette skiftet tillot lekfolk å engasjere seg i sin tro på et dypere nivå. Tror du denne endringen førte til mer splittelse innen kristendommen? Ja, jeg tror de gjorde det. Mange forskjellige kirkesamfunn oppsto som et resultat av dette. Hver gruppe hadde unike tolkninger og praksiser. Det er ganske komplekst. Det er det. Mangfoldet i trosoppfatninger er et bevis på bevegelsens innvirkning. Jeg lurer på hvordan kirkelederne reagerte på disse endringene. De var ofte motstandsdyktige. Mange forsøkte å beholde kontroll over tolkningene. Naturligvis. Å miste kontrollen må ha vært plagsomt for dem. Selvfølgelig. Presteskapets autoritet ble utfordret som aldri før. Det er interessant å tenke på hvordan disse hendelsene formet moderne kristendom. Definitivt. Luthers ideer la grunnlaget for religionsfrihet. Og det har hatt varige konsekvenser for samfunnet, selv i dag. Ja visst. Folk fortsetter å søke sine egne veier i forståelsen av tro. Jeg liker å diskutere slike temaer. Det utvider perspektivene våre. Jeg også. Å forstå historie hjelper oss å sette pris på nåtiden. Her er det tid for å utforske flere historiske emner sammen. Leksjon 15. En dag på Samfunnshuset. Jeg la merke til at hun bare var litt sliten. Ja, det virket som en lang dag for henne. Det kan være slitsomt å være rundt babyer. Hun gikk med oss til et stort vindu som hadde mange babyer bak det. Jeg elsket hvordan hun pekte på sprinkelseng med en liten baby inni. Den lille var nydelig. Det er vanskelig å ikke smile av så mye søthet. Jeg er enig. Det er fascinerende å se hvordan hver baby har sin egen personlighet. Ja. Noen var så nysgjerrige, mens andre bare så fredelig.
Kontrasten er herlig. Babyer kan gi så mye glede. Absolutt. Så du hvordan personalet samhandlet med babyene? Ja. De var så milde og omsorgsfulle. Det er tydelig at de elsker det de gjør. Det utgjør en betydelig forskjell i barnas miljø. Jeg setter pris på hvordan det skaper et innbydende rom for både babyer og foreldre. Definitivt. Det fremmer en følelse av fellesskap, noe som er viktig for nye familier. Når vi snakker om fellesskap, synes du vi burde vurdere å være frivillig oftere? Jeg tror det hadde vært fantastisk. Å hjelpe til kan være veldig givende. I tillegg er det en fin måte å møte nye mennesker og lære av hverandre. Nettopp. Og vi kan ha en positiv innvirkning på de rundt oss. La oss legge en plan om å komme tilbake neste uke. Jeg vil gjerne se babyen igjen. Det høres perfekt ut. Det blir kjempegøy å være med. Leksjon 16. Drømmer om ferier. Noen planer for din neste ferie? Ja. Jeg tenker på å reise utenlands. Det høres spennende ut. Har du et spesifikt land i tankene? Jeg vurderer Italia. Kulturen og kjøkkenet er så fengslende. Italia hadde vært fantastisk. Har du vært der før? Nei, jeg har aldri vært der. Jeg drømmer om å utforske kunsten og arkitekturen. Du vil elske museene og den fantastiske arkitekturen. Jeg håper å besøke Colosseum og se de utrolige kunstverkene i Firenze. Det er steder du bare må se. Planlegger du å reise alene eller med noen? Jeg vil gjerne dra med venner. Å reise sammen kan være veldig gøy. Absolutt. Felles eventyr skaper ofte de beste minnene. Hva med deg? Har du planer om en ferie? Ja, jeg vurderer å besøke Japan. Det har alltid fascinert meg. Japan høres utrolig ut. Hva tiltrekker deg ved det? Blandingen av tradisjon og modernitet er spennende. I tillegg til maten. Og maten. Sushi, ramen og tempura er rett og slett himmelsk. Nettopp. Jeg gleder meg til å oppleve kulturen og prøve autentiske retter. Du må også besøke templer og hager. Skjønnheten er bemerkelsesverdig. Det har jeg tenkt å gjøre. Natur og ro er viktige deler av opplevelsen. Har du vurdert å reise med noen? Jeg kan dra med et par venner som også er interessert i Japan. Det høres perfekt ut. Å reise sammen gjør eventyret enda morsommere. Enig. La oss fortsette å dele reiseplanene våre. Leksjon 17. Vitenskapens arv. Visste du at Pasteur gjorde svært viktige oppdagelser innen biologi og kjemi? Ja. Bidragene hans var banebrytende og har hatt en varig innvirkning. Absolutt. Arbeidet hans med Kim-teori endret hvordan vi forstår sykdommer. Det er fascinerende. Det bidro til å revolusjonere folkehelsen.
Ja, det er sant. Teknikkene han utviklet hjalp også i gjæringsprosesser. Det er sant. Arbeidet hans påvirket bryggeri- og meieriindustrien betydelig. Han utviklet til og med pasteuriseringsprosessen. Nettopp. Det forhindrer forringelse og sikrer mattrygghet. En bemerkelsesverdig prestasjon. Kan du forestille deg hvor annerledes livene våre ville vært uten den prosessen? Det er vanskelig å fatte. Vi har så mye å takke oppdagelsene hans for. Jeg beundrer også hvordan han understreket viktigheten av vitenskapelige eksperimenter. Ja. Hans strenge tilnærming la grunnlaget for moderne vitenskapelige metoder. Han viste at vitenskapen kunne løse problemer i den virkelige verden. Det er inspirerende. Han var ikke bare en vitenskapsmann, men også en folkehelseforkjemper. Han gjorde virkelig vitenskapen tilgjengelig for offentligheten. Jeg setter pris på hvordan arbeidet hans oppmuntrer til en kritisk tilnærming til helse og hygiene. Vi bør fremheve bidragene hans i vår neste diskusjon eller presentasjon. Absolutt. Å kombinere historie med vitenskap skaper et engasjerende tema. La oss samle mer informasjon og forberede noe minneverdig. Jeg gleder meg. Å utforske disse emnene utvider vår kunnskap og forståelse. Her skal vi lære av fortiden for å forbedre fremtiden vår.